Er du bevisst din måte å kommunisere på, og hva slags verktøy du har? Jeg kan hjelpe deg med å bli tryggere i formidlingsrollen, og få enda større gjennomslagskraft. Jeg har utdannelse fra universitet og høgskole, i tillegg til et langt sceneliv bak meg. I mange år nå så har jeg jobbet som profesjonell foredragsholder. Og i mine kurs så får du både teori, men du får også veldig mange praktiske øvelser som blir dine verktøy, som du kan bruke rett etter kurset. Og som jo alle vet, alt handler om kommunikasjon.